Hjertelig velkommen til møtet i Ebenezer i morgen, som nettvarspa henne ur Størresali i Ebenezer. Velkommen hit som mannliga pleier at savnas til sunnemåtnar. Velkommen hit som sitter rundt havnene og rundt fyrren, og ikke minst hit som utanfor landåtene. Hjertelig velkommen til dette møtet. Vi får synge fela nummer 816 i Nødje sangbok. Til sangren som også lister gjør det, men kan komme rundt tøyer. Ingolf Rasmussen Tutte. Og tar vi til å sunnkjent av sangen, så kommer Roland til skårene at begynne løtene. Nummer 816, men kan komme rundt tøyer. Men kan komma runt tøyer, som fyrste om det, kjønnskan glede som går gjørast, til et unglet sorgerne, men ein tryggleika eie, Herren værar møyna sval, og kraft som det av hånd. Ja, Guds nåde ommål og frøy. Karlas frå hans båtleis og vøy. Og nu gledes vår sånn, du er vei, at Guds nåde ommål og frøy. Ta ut frastingar med Herra, og veikan kjenne meg, nøye og bønn til Jesus, han ber av vernar ved, brøyter måttløse til sigur, allor feras det, du tja honom vond utvön enn ja, Guds nåde ommål og frøy. Karlas flå hans båtleis og vøy. Og nu gledes vår sal, du er vei, at Guds nåde ommål og frøy. Gåa morgon. Hjertelig velkommen i samfunnet vi Herren om båre og om året. Vi må si i morgen at vi fyller framvis tilmelden myndelikene om regnføre og frastøve, og vi melder ødlån til å gjøre det samme for å verge oss som folk, men særlig at verge til eldre, til veike og til vikvom. La dere ikke sleke. Ja, og i frastøve sier vi fysisk, men andalige, nei. Alltid og i nærstøve, til Herren Jesus sier, kom i her til min, ødel tid som strevast og tungt å bære, jeg skal gjøre til kun kvile. Det ikke også mot atikon og lære av mer, til spekk for og eimjukur av hjärsta, til også mot gagnligt og bære min løtt. Herren Jesus yngste at vi skulle være ikke i frastøve, men i nærstøve, vi okkara god og feir, og vi har okkara. Og hvordan så langt vi skulle halda okkun i frastøve fysisk, så halda vi okkun i nærstøve andalige.
Herren Jesus sjálfur, han røkte nærstøve og samfella vid sin feir fram alt. Vi leser i Matteus at han lærte folk færa, ta for han einsamadler nian av fjallet av bia. Og ta sent hver våre, ta var han her einsamadler, fyrir seg sjálvan og i bøn. Ta var neiot og i hans herra tænaste. Og det var en njóting tja herranon at være i nærstøve, hovast fölkje var færre og han var pura ensamadler. Salarfrøyngar sier i det at ein hin beste måten av varvaita salarlig og andalige styrkje i hesson frastøvet høyon at røtja nærstøve og samfella vi godskaparan og i bøn, bøybellesnaie, og nu i morgon eisene og i djubhuksene og saunan minnene okkara herra som var krossfester, han døy og var gjerra og reis oppater. Men han lever i det at bia fyri okkon, hava samfella vi okkon og leie okkon, og vid og i nærstøve. Bare at suttja minnene, bare at suttja brei og kærlikken, vekir djupt takksem i okkon, og fer okkon at takka og lovprysa herran. Jeg leser søvna en skolagente som lottok i en plantekapping. Læreren hei bidt hei kappast hver kunde hava de vekraste roseplantena ta i en tøy verlien. Og hon vann kappingina til hennara roseplanta. Blåma så väkkurst och heje en väkkurleika fram hina plantorna och så var hon spurt hur ber det till att trött roseträ blåmar så väkkurst och vinner kappingarna och hon svärar det så att i min kammare hemma har vi 3 vinduer. Ett vindu i mot sore, solarise och ett av middag i mot ta i solen stender hakst, og ett vindu i motor vestre ta i solen seter. Og jeg ferdig opp om morgenen, og så setter jeg mine plante og ta første vindu i motor sore, og så gjerne av middag flott igjen, og i motor ha solene, og så om kvöldet, sednaparsten, så setter jeg plantene mot vestre. Så min planta hever atlan dagen være i solarhitanen, og tann solarhiten, tann nærvera av solene og solarhitanen, gjør det at hun får at trøyvast og får at blåma så vel og være så vøker. Henta gentan, hon hei skilt hva det var at halda seg i hitanen og halda seg i nærvera solarinnar. Året sier vi okkon at vi skulle halda okkon i kærleika Guds. Varveit tikkon i kærleika Guds, sier Judas. Og God okkara sol. Herren ljós. God ljós. Vi halda okkon i hansara nærvere, og det gjør vi eisene i morgon. Vi ikke kan skilja okkon fra kærleika Guds. Vi lesa i Rombrevnen kapittel 8 og ørende 35. Hvor skal skilja okkom fra kærleika Kristus her? Trångt, engest, ætsøkn, hungur, nekkinleikje, vanti etla svør, som skriva fyrir tøyna skuld vera vi dripen atlan dagen, vi rokna som skorseier, nei, öllon heson meir enn sikra vid vi honon I elska I okkon. Tui vyser oi at hverstje deg etla loiv, hverstje englar etla herradøme, hverstje det som nu etla det som koma skal, etla makter, hverstje det høa, djupa, etla neka anno I skapt skal få skilt okkon fra kærleika Guds, og I Kristi Jesus I Herre okkara. Hetta av sannon nærvera, som vi kunne leva i kvann einasta dag. Let okkon i morgon takka Herranon fyrir hansara offerdeia fyrir okkon. Herre, vi takkat her og lovprysat her at vi kunne komme saman og
leva i åren og kjenna tøyna andans nærvære, medan året være lise og utlagt. Vi takkat her eisene at vi kunne suttja minnene av båren og ta vi suttja breie. Ta vi vid mynd at du erst løvsens brei, enn i det. Ta vi suttja kærlikken, ta vi vid mynd sottmala tøyn, hin evige, vi blåe tøynen som du gjør det. Vegna okkon og som du gavst okkon lot ui. Vi takka ter feir i himle, at vi såleis kunne hava samfella vi til, leva i nærstøve, minnast deia tøyne oppreisen tøyna, og såleis færa vi nudjare styrkje under eina nudja vike, saman vi ter, og i tøynon fotasporen, feir i himle, varveit kvann einstakka, signa land og mynduleikar, og vi bia særsterkliga fyrir helseversen, at du gjør heim og vist om og orske, at tjene okkon ødlun, og landsins mynduleikon, nøye og styrke, at velaja og genga åtta, og hjelpa teimon som ytler fire. Feir, og i morgon bia vid eisene fyrir teimon, som sjuk og veik. Og vi vet om teg som i av gottene inn ut ut rujtje. Styrk teg, Herre, stand tarra nærmaste nær. Og Herre, varvei teg og i tøynon kærleika, og i vissene at en hår stender åpen inn ut ut rujtje, inn ut tøyna nærvære. Og eins og to sier vi rånsmannen av krossen og i det skal du være vimmer i paradiset. Ja, så sveik du ikke han, og havast ødel åndersvike. Og så gavst du honom en av vågen, her ånden kunde gjøre honom en av vågen, og her mannastyrke ikke rakk. Vi takkat her, at så lesna gjør du okkon ødlun, et lyfte og en av vågen, samfella vi til, du færst ikke fra okkon, du leier okkon allan veien, inn i rujtje tutt. Signa okkon, signa degen, signa båskapen vi skulle høyra, sangen og taunleikjen og sundagsskolan som kommer atan av. Herre, vi takkat her, og i Jesu navne, amen. Vi skulle heva en tver lysingar. Vi sendte atter mykekvölde klokkan 8, og så kunne vi sia at løvlinjan tja samkommende, hon virkjen enn, og hon en utdratt hånd til tarra som spurningar, ivamal og tørv av samskifte, og vi drinja til løvlinjena, så kunne alle få fætter av bønarløtene som just kommet, og sjåle som eisene av heimasøyene til Ebenezer eisene virkje og et lustande øyra til ødlån som kjenner tørv av at heva omkran at samskifta vi og leida seg hjelp til. Så nøytet her linjene vi heva, løvlinjene og sjåle. Takk for det. Takk for Roland. Vi får synge sammen etter. Nå er det kåre til John W. Peterson, og som Jakob Olsen har tøtt, Løyda kan vi ha han, som ferist frem. Og sender en av stedene i kåre noen at det kunne komme heklingselv som dimmer veien, men jeg vil alltid kunne løyta av Herren, til han en tryggere vinner. Kåre nummer 574 i Norge Sangbørsene, og det er det jeg kan stemme i. Kan
Arjen Ingvar Petersen kommer att tala till okkara, så får vi da høre Papa min Johans av Vale synger en solosang, og det sjankeren Guds soners deg ur dordene. Så gjør så vel. Takk for det. Jeg skal si noen ord om sangen. Ola og Brauer sankan av fløvene som vi syskene gav ut i 95. Atlan var ikke sangren skulle være via fløven. Ola var glad for denne sangen og ville ha henne føreskånd og hei noen tankar om hva du innehalte i sangen skulle være. Og han høytte av Zakariasen om å skrive ikke føreskånd tekst til sangen og gav henne noen stikkår. Og han ville ha vi etter om Guds son som kom av dordene og Jack til tungela ut av Golgata og øysene til engestansere og Getsemane og at han røpte fullgjørst og øysene at han døye og røys opp at 3 dag og så sitter i himmelen i det og dårra gjørter og byr for jokken og kommer etter okken. Hetta var tankene og nækka, at om ta tøyna, ta vi var lio at takk opp fløvene, så fikk Olav sangen fra Zakarias, og jeg minns han kom ut til okkon, og han sang denne sangen i spalte klaver, og det var en særlig løte, Eivor som var i køkken, kona, men hun kom inn og sette seg av lusta, og var så hotigen. Det var noe særlig. Man følte at dette var en særlig sanger til hansara, og så sier Eivor at tid må få han via fløvene. Men vi var lio og hadde lagt noe arbeid ut og hadde ikke ordentlige krefter til å være vågjere. Så vi sa, nei, nå var det ivsteg, vi må stekke her. Men hun ble vi. Og så gav vi dokken, og for at oss har vi Sven Åge Drevsen som framløyte og tok fløvene opp og lagt det største arbeid i etter. Og han var villig på det hvis vi gjør det så enkelt som mulig. Og det var bare klaver og sanger, og ble tidsen opp på en løys, altså live, klaver og sanger. Og det lukket, og sangeren kom via fløvene. Nå får jeg røyne, synes jeg sangen. Guds soners deg ur dordene og i henda myrska heim at løysa bonnar syndarar og frels og vinna taim og i gæren han struttest og i einsemne og knæ og i deians kvöld när han la Takk fra mer henda kærlik og feir bie Takk bort ur hesa engest og i gongur iver meg Men det ikkje gjørlet så vere vilje tøyn og kjære feir ikkje vilje moin Så tjekk han hina trong og lei Halt ut av Golgata Tui annar ut ved vår værai at stryka skuldena og krosset vær han eldur
og i myrkre hekkan her, var synda skuld vel fullnar rynda vær. Han røpte til full bort skuldar brave vær. Han melde til av krossen tog syndena her. Vi søgn og egna deia, han deian fyrsta slå, og trea deien opp vi sigre stå. Nu sitter han i himlen og dordar gjørdur og navn iver ötlun, og navn Jesus ber. Han ber fire synon, han fører teg av mal, og frelser tarra anda likam sal. Nu kjøtt han kjemur attor, og tyrer angels rød. Hans veldes råp te kallar, hver enn te og stød. Og i ein og egna bragde, vi sursta luren. Han flyter okkon inn og i himmelen. Takk for det, Johannes. En ekla verk og sjanker som løser så vel karlaga herrans til okkara. Og vi skulle fære at lese en kapittel ur Lukas 15, som eisne heldur av som sama at løsa karlaga færsins, eller karlaga herrans, fyrir okkom. Lukas en bok som full av luknelsen, og heisen kapitlen ikke undatek. Her det 3 luknelser, eller 3 søver, som løser henda karlaga. God sier Herren søker til som vilst. Jeg får lese atlan kapitlen, og dette kan være sin lengt, men jeg halte at det områdende at vi får sammenhengen av sånn. Her 3 søver. Vers 8 sier dette, «Atler tottlarene og syndarene hilde seg nær til honom at høyre han. Men begge fariseerne og henne skriftlærde og knarra og søtte, hesen teker imot syndaren og eter vid heimon. Ta setter han fram, fyretar hetta luknelse, og han sier, om ein tikkar hever 100 seier og misser ein av heimon, hvor han som ikke fer fra henne 95 i øyemørsene og ut av leit etter tog som han har mist, inntil han finner han. Ta han så funnet han, legger han glæver av heranar. Og ta han kommer til hus, kallar han saman viner og grannarsøynar og sier vi tar, gledes vi mer, jeg har funnet seimoen som jeg har mist, eller som jeg har mist. Jeg sier til hon, så lai skal være glede i himmelen om ein syndara, og jeg venter vi mer enn om 95 rattvis som ikke tørva omvending. Etla om kvinno i hei tutsi drakmor og misti eina drakmor borstur. Hvor hon som tentrar ikke ljós og såpar huset og gjør seg omega leita inntil hun finner henne. Da hon så funnet henne, kallar hon saman vinkoner og grannakoner søgnar og sier, gledes vi mer, jeg har funnet drakmona og jeg har mist. Så la jeg sige til hon, vi glede til enklom gods om ein syndara og i venter vi. Og han sier, mevor hei 2 syner,
En yngre tarra sier vi feiersøyn, feier, gjemart han parsten av oknene som luknast, tøy skifti han gøsse i middelen tarra. Ikke mennesker det etter dette, sauna hin yngre sonren alt sånt saman for å sted til land lengt borster. Her spilte han borster alle ognsøyna og i rinkun løyve. Men da han brukt alt opp, var hør hunkersnei i hesson samme landet, og han byrja i alloja nei. Ta for han og helse til ein av månene her i landet, og hesen sendte han ut av marksøyna og sida til svøynen. Og han tror etter å fylla buksøyn av dreven og svøynen i åte, og ønsken gav honom neka. Ta tjekka han i seg sjølvan og sier, «Gosse mennesker dagløna menn tja ferien og har ikke i iverflå av breie, og her dødje er og i hunkre. Jeg skal reisa meg og fære til feier, og sier vi han feier, jeg har sinte mot i himle og fyrt her. Jeg er ikke verdt og langkur at eita soner tøyn. Lat meg sleppa å være ein av dagløna månen tøynen.» Så reistes han og kom til feirsøyn. Men medan han var lengt borster, sa feiren han, og honom tykte hjertelige sint i honom. Han får rennande og leip om holsen av honom og kiste han. Men sonren sier vi han feir, jeg har sint mot himmel og fyrt her. Jeg er ikke verdt og langere at eita sonertøyen. Ta seg feiren vid tjenare synar, feir etter hinnom best og klæven og let han ut deg, og gjev vi honom ring av håndene og skekvar av føtrene. Feir så han etter gøyngarkolven og drep i han, og let i okkon eta og være glede. Til hesens soner moin var deier og vår livande i attor, og han var mistur og funnen. De byrja nu av være glede. Men den eldre soner hans var ute av marskene, og ta han kom heim og narskast husen, hørte han spel og dans. Ta røpte han ein av huskatlen og spurte hva hetta for neka. Han sverra i honom, bror tøyne komen og feir tøyne hev dripe i gøyngarkolven, til han hev finnes han attor i ötlun gåen. Ta kom ilt i han, og han ville ikke fære inn. Feir hans har fått ut og bøna i han. Men han sverra i feiren hon, så mange år har vi noe tant her, og aldri har vi gjørst i måte boven tøynen. Mer hev du ta aldri en kiv i gaitalam, så jeg kunne ha stortlaga ved vinen søynen. Men ta i hæsen sonertun kom, som hever eti oppgøstut ved skøtjon, draps du gøyngarkolven fyrir honom. Ta seg han ved han, tu hever alt, bad mot, tu erst alt i tjamar, og alt mot tutt. Men nu åtte vi da være glede, til hesen brortøyen som var deier, våren livande, han som var mistur, nu funnen. Hesa trutja søver finner vi her i Lukas 15, og det givnar som svær på det som blir sagt i vers 2. Hesen teker imot syndaron og eter vid taimon. Derfor Jesus a bruka og lysa hesa henda karlaga som han hever fire syndarar. Hesa trutja søver vil ofta brukta hver skjer, og det skulle sjåan det som kunne brukast hver skjer, men ser man komplementera det og lysa så vel hver i æra. Det ledja okkursta træt som gjør okken en bedre mynd, og det er jo ofta meningen vi lyknelsen. Det er lysa et eller annet. Og jeg leser en for at et lyknelse ofta brukt til å lysa det som torskilt, gosse for nøker, det er et eller annet flott inn i et meira kjent omkvarve. Det vil si en tanke som ringer å skilja, vi ført inn i en situasjon som kjent, et omkvarve som man kjenner. Og det sutja vi hesson trimon søvnen. Og tar døven så var hetta og vi var rettelig kjent, en hyre og seieren, og kvinnan og drakmorna var peninger, og som skilje så var det tutje og tutje, hetta mestje at det var tutje daglønner, som hon hei mist eina. Og så har vi et eisens av myndene av færen og synen. Og i ötlum tre som trimon søvn, så dreier det seg om hetta som mist og som ein fær attor. Jesus har givet oss nærastan i årsøk for hvor han lærer i lyknelsen, og det kan ofta være sinte torskilt at fæta hvor han brukar lyknelser. Men i Matteus 13, og sier han hetta, Matteus 13, og vers 12-12, hans tar lærer som han har spurt han, hvor lærer du nå i lyknelsen? Da sver han til, men han sier, «Du tikkun givet at kjenna løndarmal himmelrujusins, men taimon det ikke givet.» Så sier han hetta, «Du honom i hever skal være givet, så skal han heve iverflå, men han ikke hever, fra honom skal være tidsi eisen til ui han hever.»
Og dette kan sjå være sinter torskilt å skilja hva menas dette vi, men det som i halte og som i skilje meningen i vi er at Jesus vid luknelsen begynner at avduka gjørst og tarra. Det vil si at han som hever et hjärsta som er villig til å åpna seg, skiler bedre søvna som han gjør til ham. Og han som hever et hjärsta som ikke er villig til å åpna seg, som er et lukka hjärsta, skiler verre søvna. Så det er en som er Jesus avduka deg og framskuntar disse prosessene at her kom åter, eller ikke at her kom åter. Og det ligger nok 18-4 luknelsene. Om vi hittar etter luknelsen og sjølven, så må vi balka hesar søver saman. Tar man huksar om luknelser, så må man eisen være når man ikke teker og ivetolkar som luknelser. For eksempel hette at Herren eller færen miste og leita, i hiren misser og leitar, og henda kvinnan misser og leitar, og færen misser og bojar. Hette kan få en tanke om man får for lengt at se at Gud er ikke allmåttigur, og tog skal man ikke ivetolka et luknelse. Men at luknelse er akkurat som en mynd av en sannleika, og det er akkurat som han teker flere mynter, og flere mynter han teker fra imiskon søyon, bedre får vi et innlitt i hva det er som Jesus vil fortelle, og tog er det området at heva det her saman. Et døme som rører løsande i her er ta Jesus lærer om rydje himmelrydjesins. Matteus 13, han bruker eisne Markus 4, og saman ber man de dømene og de luknelser som han teker i Hesum Bavon kapitlen og i Matteus 13 og Markus 4, så fer man 6 luknelser i Matteus 13, og Markus endur teker nøkere av dem, ikke ødel, men Markus har så 2 som ikke er nevnt i Matteus. Det vil si at legger man til sammen, så får man nødje imisk luknelser for Jesus røyner å løse rydje himmelrydjesens. Alt kunne skiljas hver seg, men sammen komplementerer det og gjør en mer fullkomna mynd. Det som jeg vil vi ha som til just dette, at her har vi altså han som aller bästa läraren som jag kan ge in till folk som är Jesus Kristus själv. Han brukte mycket imiska lösningar av lösningar. Och tog må vi halta oss till att ha det separera och ta sucha att ta lösningar samman. Här brukar han trutjar söver. Och lyckaiten är allt att ha mist och att finna. Han mistar sägen. Det ständer inte om hur han i 95 hade det. Det stender at han etterlater i øyemørsene. Det stender ikke at han funnet sammen og søtte, hette lødjest ångon at hiren røymer fra åkken til å finne at han ena. Det er ikke parster av tog søvne. Han får etter til ena, han finner han, og grannene gledest, stendte. Og så ser man bare han hette ved himmelen, han sier, såleis skal glede i himmelen for hva syndere som venter vi. Ta det kommer til, ta mista peningen, så er det en kvinne som mister en av tutje ombord hesa tutje daglønnar ta sekst at det var ein daglønn for en drakmor og så hon har hatt tutje daglønner. Onkel vil være vi at hetta var peninger som ta en kvinna skulle giftas var seima inn i falten av bruarkjolan som hennar vidgifte og hon er mista ein. Og det stender at hon leitar og hon sopar huset for å finne henne ena og hon finner han. Og så kallar hon sånne vinkoner og sånne grannakoner og tar gledast. Og så vil atter ta sammen sagt at somleis skal glede i himmelen for hver syndere som venter vi. Da vi så kommer til søven om den vilsta sonen, så brøytest mynden av synder. Det talar stadigvæk om det samme, men vi får et større innlitt iver imiskar detaljer og i søvene og i sannleggene som Jesus Kristus vil løse her i kapitel 15. Henda søvan brøyde så mye nek fra at teker man hana einsamadla, så brukar vi den øyre ofte om ein som er vidkjen fra herranon, og så som kommer atter. Og til sånn det kan man bruka hana til, men hon hever jo først og fremst at gjøre vi ein syndara som ikke er frelstor, ein som trenger til å komme og kjenne herran Jesus Kristus. Søvan endar ikke ved at ødel her gledast, særlig ikke den eldre broren. Og jeg heldig vil nega nevnt om at det gleder i himmelen, men det er innforsteg fra hinnom søvnen.
Men her får vi denne greinlige løsning av gosse han viltest, og hva gjør det da at han viltest. Og søvan byrjar vi at det er en pape som hever tvær siner, og han yngre sier, jeg vil hava min arv. Jeg vil hava det som er mitt, tog jeg hukse om meg sjølvan. Og da stender at papen bytte om mittlen den eldre og den yngre. Der finner bare slutt. Og i enden av søvnene kommer vi til en setning som papen sier vi i sonen, at han har dripet gøyngarkolven, og soneren den eldre avnøkter om dette, da sier færen vi han, «Tu er alt du tjamar, og alt mutt tutt». Og en kan fære hoksa, ja, men hei han ikke bytt alt. Hvordan kunne jeg nå teka av sin her, og djeva det, og heier til den yngre, at han hei bytt til hesa boar. Og sannleggen ligger i arven ta og han skulle djeva sin arv. Og i Gamla testamentet sutjer vi at det klart lust at han eldste fær frumpora ratten. Og ta i færen så byter sin arv, så byter han ut trutja parstar. Ta han yngre for ein parst, ta han eldre for ein parst, og ta han syste parsten frumpora ratten, og han eier han eldre ein dag. Men færen hever myndelaget i hesson parsten, alt høyt mutt, og trav hesson i færen brukar hetta. Så bare sinene hava finnje sutt. Tjattnen og søvn er rettelig avverd, og det sutja vi fra vers 20 og frametter. Og til hetta som er så vekkurst, ta i hesson soneren færen så lengt borster, satsen så lengt nere i dødje, og han genger ut i sjølvan, og han ser at honom tørvar færen, honom tørvar herran, honom tørvar god, at han venter atter. Og så stender det i vers 20, så reistes han og kom til færsøyn. Og så stod det hese vekre årene her, men medan han enn var lengt borster, sa færen han, og honom tykte hjertelige synd i honom. Han får rennande og leip om halsen honom og kysste han. Og her sykja vi denne mynd av færen, en mynd av herren, en mynd av Jesus og Kristi, som ikke er seiner av fyrtjøva. Vi er ofta de ringaste av fyrtjøva okkur sjálfon, og vi er helt førlige av fyrtjøva okkur nøren, men vi har en frelsara som ikke er seiner av fyrtjøva. Men han enn var lengt borster. Vers 21 sykja vi at soneren sier vi han feir, jeg har sint mot himle og fyrt her, ikke verdur langer at eida sonertøyen. Her var ein soner som kom atter til feiren, vi onkon sjålratvise. Han får vi sjålratvise, nu som han atter vi onkon sjålratvise. Vers 22 sier dette, ta seg færen vi tjenere søgner, fær etter noen best å klæ av noen, og let han ut deg, og gjev henne ringe håndene og skekvar av føtrene. Dette er et vers som vi alltid rettelig av vers, det sier at ena for å ta seg ved en omsettere om dette verset. Han skulle omsette dette verset til et atterbølg som ikke brukte skekvar, ikke brukte ring, og ikke brukte som så klær mer enn til at dekka de mer private plassen i kroppen, men ikke mer enn til. De hadde jo gusser ikke nægra fætene av hva disse tingene var. Og travers for man har lest om dette her, og for å hitte instrumentene, så er det kanskje en spørning om hvit har haft det røtte fætene om hva dette er, ta hvit hoks med disse tingene. Ta han nevner dette klæge, så er det en kapa, og dette året som vi har ikke brukt mengasten i Bibelen, men det har vi særlig brukt og måtte enda noen av Nye Testamentet, og i en bok som vi kallar Oppenberingen, ta det som er klærne og uineka. Dette var eisen brukt i Markus 16 og vers 5, hver de kom til grøvene til Jesus i at han var lysen opp. Det stender at ta ut her kom inn i grøvene, så der unga mann, og i søyon kviton klævon, sida høgremein og terrattos. Det vil si at her var, han var kladder i en særlig bona, og dette kan skilja som rattvises bona. Seitne, i samme verset nevner han om en ring av håndene, og after her er en mynd som kanskje i nekvar momentan og ikke gjør nekvar mening, en ring. Hva symboliserer dette? Er dette innsikling av ringeren? Eller er dette en ringur, en så en gifta ringur, til å si at man hører til en annan person, og til å øyva til peikar av en fingra ring, nekka som merker at han hører til nekka. Og så gjerne nevner han dette sørsta skekvar av føtrene. Og her er det kanskje i okkara
okkara myntan at vi ikke ordentlig hava hesa myntena kvært vi hadde for skekvar. I frummalen så det året som brukt meira mersking av sandalen enn skekvar. Men vi brukar sjån ikke sandaler så som vi sutja og i miestre. Men her året sandaler brukt, og til det samme året som eisne var omsett til skekvar i Matteus 3, vers 11, men i frummalen eisen tåser sandaler. Og okkar omsetning sier såleis, døype tikkun i vattnet, heter Johannes døyper som taler, døype tikkun i vattnet til omvending, men han som kommer etter meg, sterskare enn jeg. Han som er ikke verdt å bære skekvanar tja. Han skal døype tikkun i her i andan og elde. Her det omsetning å bære skekvanar tja. Og i frummalen og flere av de enske versjonen stender ikke verdt at løse sandalenar tja. Og i tog ligger dette at det var badne, eller det var såneren i husen som tjekker sandalen, men arbeidsfolket gikk i teimen klaven som de måtte for at arbeide. Det vil si at skekvar var mer kravte til tungt arbeid, eller ting som kravte mer, men han som åtte gøsset, han som åtte gæren, han som var sånner i husen, eller færre i husen, der gikk i sandalen og iversjåe arbeidshotten. Og Johannes Døyper sier, ikke verdur som en træler som skal bodja ned at løysa sandalerna. Hette det samme år som vi brukte her, han fikk sandaler. Og alle disse tre tingene, det vil si klærne som han fikk ringeren og sandalerna, til løysa til at han vil sette en nødja støv, hver han hører til. Han hører til hetta husarhalte. Og færen for enda langer, han sier i vers 23, han sier, færen så han etter gøyngarkovnen og drep i han, og let okken et over glede. Her kommer han ved en offre. Han gjør et offer fram som såneren ikke har gått til fire, men det er et offer som færen gjør. Og heter at en mynd av hva og god har gjørst fire tann vilsta, tann som tror og kommer til han, ikke lydende av sitt egna rattvise. Hesen son og min var deier nu våren livande atter, og det sender at jeg byrjar var glede. Og det binder okken til hans versene som så at det var glede i himmelen over kvann omvendan syndara. Vers 2, og i hesson kapittel noen avdugar hvor i seg søvende, til vi byrjar vi hesson at fariseerne og tar skriftlærde knarra og søtte hesen teker om måte syndaren og eter vi taimon. Og vi kunne gjøre kjøtt suttja som vi fer jøknen at hyren herren, kvinnan herren, færen herren, edla god, og det var lyst han og hans karlaga fire taimon vilstod. Han borstvilse seieren og peningren og soneren til syndar. Og somleis vimmenner, edla vinkonnar og grannaner, de som gledas, de som har himmelen noen til. Og brauren, som ikke glæver, han beina min samanboren vi hesa fariseerne og tar skriftlærde som knarra. Hjärsta tarra var avduka hver vi tar våre. Hesen som hei vært i heima, hesen eldre broren, han var ein så vilster som han som var færen, men han var vilster og i øren syndon, en gjerrar synd som kanskje nekk verre a suttja, nekk verre at komma bort rur, og til han synden som eiter skjoldrattvise. Hinn som var færen, han var færen ut i versliga synd, ta sost, og folk kunne lattliga peika det ut. Hesen, han var i skjoldrattvise. Jesus hever nå med vi just hetta i fjallapratikene, ta han tåsar om at de skulle være bedre enn fariseerne og ta skriftlært for å komme inn og rydde himmelrydgesens. Og så begynner han at tås om bøyene som han har givet, og han lykkes som litter støy opp til det var hårst, men jeg sier, og det har blitt torfere som han fyrir gjøk noen fjallapratikene suttja sitt egna rattvise. Og han endar kapittel 5 ved å si at det skulle være rattvis og fullkommen som feiren som i himmelen. Og om man har nekra vogn att komma till himmel, alltså att komma till Herren i sin egna rättvise, ta verset klamsar horen åter till ången av oss kan komma och vara lika rättvis som färgen. Stöj för högt. Och hon tarvar ett annat rättvise. Till enda skall jag halt kött bara färre jökn och hos heta lucknelse löser några ting för oss.
Og han sier om vi teka hessa søv og sørger det som en som ångade er blitt frelstor, eller en som er ferdig bort fra herren og skal komme atter, så sørger vi til hessa søv at her er en herre, en frelsare som ønsker at fyrtjeva. Han ønsker at frelsa. Og han ser med han en lengt borster. Og søvan som om 4 ganger neivan fa ideer. Heter aller helst lengt tøyerskai personen er lungeborster, og heter innebär så at feiren er hukt og søknast etter nærkjøman atter. Vi søkja en feir som renner av fyrtjeva, renner av vysa som karlaga, og om man leser neka om hvordan støvan var og i taimon døvon og hvordan det var i meestre, så var han myndig meaver, ikke meaver som rann. Han gjør det seg ikke for skammen at lytte klæren opp og renna og vysa sine bein, men her var en som var villig av færa atlan veien, og dette viser karlaga færsens til okkon. Vi så ikke eisne en son som kommer heim, som asanar at han er ikke rattvise. Og hette støvan kjall de ofrelsta. Lukka mykje om en frelstor, et ene færen borste fra herran, som frelstor kommer atter, så støvan just henta sama at vi kunne ikke komme nekran ved og jokkar egno rattvise til hansara og hansara eina. Og så sutja vi, tog han verri eisne en mynd av en sånne som ikke gledest. En som hei sett sitt alet av sitt egna rattvise. Og hesen var vildstor eins og hin, og kanskje en verre støvet, det heter ikke så nevnt at sutja og tjøknun. Tog han verre kan en tryggvande og en kvart tryggvande fettla og justis av som sint. Hette avvirskar ikke okkara støvo, men okkara stand, hvordan vi har okkara forhold ved herran, vi blir ikke ofrelst atter, men til nevnt eisen til okkon at sette okkara alit, okkara ekne holdt, okkara ekne dikter, og okkara ekne alit eller kjoldrattvise. Og holdt er ånga de anna enn det som alltid fer er røyna å sette alit og i rattvise. Og tog sier Paulus dette, og i Galatia-braun kapittel 5, han sier, livet i andanon, så fullfra det ikke gjernt holdsens. Vers 16 sier hetta, «Du holder gjernast mot andanon, og andan mot holdenon. Hese standa kvar ørne måte, for at de skulle ikke gjøre det som de vilja.» Det vil si, vi lever under hese lovene, at holdt jo andan strøyast. Men han sier tog bedre i vers 18, han sier, «Men leiast tid av andanon, så er det ikke under hese lovene.» Vi er fri om vi lever i andanon, og i okkara avskjold rattvis. At leve i rattvis i herrans. Hva det enten støve er, om du er kommet å kjenne herran som du personlige frelsere, eller at du er vitsen fra herran, og har vært borster, kanskje lengt borster, så er herren en frelsere som renner for å fyrtjeva. Så er herren en frelsere som er skjøter av fyrtjeva. Så er herren en frelsere som stender og hikker og leitar etter tøy som han kan fyrtjeva. Og ta han fyrtjever, så er han rattvusesbundet. Så er sandaler av fødselen, og så er han rinker av finkrene. Det vil si at vi drar åkt hans her, vi drar igjen forhold til han, og vi kan leve og nøye hans her. Johannes 1, vers 16 sier dette, og vi skal enda ved Jesu, at fytling hans her har vi finnet, og til nøye iver nøye. Og vi kan helt gjøre fram, nøye iver nøye iver nøye. Man har en sikna sitt år, og man har en sikna kon einstakarna av tikkun, og man har en sikna okkon at liva og i nøye hans herra, og sette okkar alit av han, og i liv i okkara. Amen. Takk for Ingvar. Ja, sannelig har vi den karlagsfotland feir som er i himmelen og ønsker for djevåkken. Og han er verdt at ære og verdt at lova. Vi skulle få synge etter sørste kåre, og så ender Alexander ved bøn at han har verdt at ære og verdt at lova og verdt at pryser han nummer 386. Vi skulle takke dere øtlen som har lyttet av eisene, og be dere være verande til sundagsskolen for å begynne klokken 12 og til om man har lyttet løtt.
at æra og verdur at lova og verdur at prysa han. Verdur at æra og verdur at lova og verdur at prysa han. Han vår frelst med kjønn og langs og styra blå, frøya andamor. Verdur at æra og verdur at lova og verdur at prysa han. Men at man har løt å være så sundagsskolen. For dere vi takker deg for disse løtene. Vi takker deg for karlaget høyd som var lystret høyd som sagt vær. At du stender vi utråtten armen og teker med åter her. Vi er for høyd som sagt og sunnkjer at det skal vi til sikning. Og vi er østene nå i der jo i særstøkken tøyen. At det for løkmann og landstøyre for løktinge, for boi og bygder av rundt landet. Her er kjøv tøymon som råa, hekne og skil og vid at hekka rettar avgjører, landet og falt sjokkara til sikning og til høyer og dård. Sikna sundarslån som verer om en løte, og sikna okkur nu videre færen inn i en nudja viko og halt varvad under håndtøyne i vrokken. Det bør nokkara som vi takkar til her i Jesu navn. Amen.
Hej Randi. Hej Heine. Och just det deilt har att se det. Ja, nu var det att det. Det är ordentligt gott och att det är synja samma med bötten och höra söve. Ja. Och varsågod. Det är akkurat vi möter på ett. Vi öppnar sig. Arden. Ja. Och I halde faktiskt att han söva som vi får höra sättne från Johanne. Och för att vara om jag syns att det samma som det har Okej, ja. som inkvar det också. Och det är nog så spännande. Gott. Så I det så är det faktiskt bäge ta samma sövan till bötten och till vaxen. Det är ordentligt gott. Ja. Ja. Och till sol. Det är ordentligt läckert över. Yes. Ha? Ja, jag har alltid Ordentligt det att deiligt. nu för sommar annars kast. Ja. Och nu får jag kunna mötas efter flera. Jag ser dig, ha? Ja. Det är ordentligt spännande det att jag glömmer så mycket att sucha bötnjat. Ja. Alltså jag må bara stadigvæk, vi må bara fyrstidla och vet att det är det. Jag blonda så sutt jag akkurat som ordentligt på. Ja. Ja. Ska vi vinka till bötna? Ja. Hej! Deilt att sucha dikon, Ja, ja, nästan, men vi vet att det är det och det är ordentligt deilt. Ja. Ja? Ska vi synja? Ja. Vi får börja vi Elveren Vitt. Ja. Så må kvar armarna upp. Ja. Ja. Är kvar klara? Yes. Jeg vil være vite, jeg vil spraya ljós. Jeg vil være vite, kjøren og seta kaos. Jesus lever og han mor, av veien viser meg kallar sår. Jeg vil spraya ut ljós i der, og æra frelsaren Frelsare mor, som du bar, vi tar tjäna och ära till, som du nu bön vilja vi till, samman tordar tjera tutna. Jag vill vara arbete, jag vill spraya ljus, jag vill vara arbete, Kjøren og seta ut hans. Jesus lever og han mor. Av veien viser meg kallar sår. Jeg vil spraya ut ljøsikvan der, og æra frelsara mor. Yes. Jeg har alltid det nok så lenge siden vi tar sunnkjønne der. Ja, det är för länge sedan. Ja. Han är så god. Ja. Ha? Vi kunde spraya ljus ut för Jesus. Ha? Ja. Så vi vet att han lever. Nu får vi att synja Pedro da vattnet. Ja, og det er også som yngste til hans sang. Er det det? Ja, det er ordentlig smart at vi kunne skriva til faktisk bøttene og til voksne og omvånere og oppvånere om at sende innstyr inn. Ja, det är så mega gott. Så nu är kommer det släcka smart. spria ut i salen om kan Nej, det kunde det är inte säga synja. Ikke det? Så Så. nu kunne jeg innskje på tammatan og på tammatan jeg synes jeg vet om alt det fytte bøttene som jeg var føringer det. Der kommer vi til seitene. Ja, det er var ordentlig snägt. spennende. Här är det nutje i det. Er det det? Ja. Wow. Nog snäck. Det er spennende. Ja, men skal vi bare synge at Petro da vatten? Yes. Ja. Upp av standa. Är du klar? Så är det vi ja. Petur ut av vattnet gikk, ta han sa av Jesus. Paulus satt og sier feil, i trygg av Herren Jesus. Og ein løyde med vår vei, opp og trøyen foran seg, og hjertan om han innse bær, evig suttja Jesus. Ja. Så gott. Hatt det som var så gott. Han var ordentlig lydel. Ja. Allukal. Han visste hvordan han skulle gjøre for å så Jesus Ja. upp och treje. Ja. Det allra viktigaste var det att Jesus han kom fram vi och sa att han ville möta Ja. Jesus. Nu Så. får vi att synja är i innan åttan.
Uppe nere, hatter en sanger her man ordentlig at du vet, skal vi synge han skjøtere. Yes. Det pleier det gjøre. Hvordan ofte tar vi den? Förra för? Ja, det är inte an på så ofta kvar är klara att spela. Ja. Vi tar förra för. Ja. Hoppa standa. Innan åttan uppe nere kläver attlande innan åttan uppe nere kläver attlande ta Jesus kom till mun och ransa emot sig innan åttan uppe nere kläver attlande innan åttan uppe nere kläver attlande innan åttan uppe nere kläver attlande ta Jesus kom till mun och ransa emot sig innan åttan uppe nere kläver attlande innan åttan uppe nere kläver attlande innan åttan uppe nere kläver attlande ta Jesus kom till mun och ransa emot sig innan åttan uppe nere kläver attlande mega kött innan åttan uppe nere kläver attlande innan åttan uppe nere kläver attlande ta Jesus kom till mun och rensa emot sig innan åttan uppe nere kläver attlande tjo hej oj Jag hade att man ser akkurat så att man melder runt och det gör vi inte. ja Ja, så du blir stein i arbetet. Ett lag vet, det är egos ju blivit. i övrigt Ja, hvis vi skulle melda runt kvar. oj ja nu är det Jubo right Men ja, Joe Bray. Här tog ett uppskott, hur ska vi synja? det var det spår Du finns nu får det spela live Ja. nu är Leva kom vi nu får det synja Jubo Bray Ja. skulle vi ta Oxbus ur nästa fer Ox år som det sker ja hvis du bara hooks om ett så synja först vanligt och så var det ett Orbus ur helst det yes så först vanligt kvar Så vanligt. Jubo Bray och nu måste vi nästan lägga träck Jubo Bray det är oss som ränner Jubo Bray Jubo Bray det är oss som ränner Jubo Bray hon ränner till tog hon ränner till moj hon sens halleluja hon är Jubo Bray till en man som ränner Jubo Bray yes Så jag vet inte hur stor jag drar men man har så dricka. att dricka ja det var ordentligt gott kanske jag är svaja ska vi med för att veta vad vi ska ta ur vad ska vi ta på ur Jup. Visst inte säga Jup. Inte säga Joe. Nej. Okej. Wow, det hoppas jag minst. Ja. Är det klara hemma? Vi får inte säga Jup eller vi får röjnast att minnas till inte säga Jup. Ja. Det är djupt. Och braj här är vad som ränner och braj till en vad som ränner braj
Yes. Var så vi att säga jobb och det. Jag måste börja vi har sett jobb. Ja. Jag bara Jag måste glömta. Nu vi kommen till ett minnesörnd. Ja. Hetta minnesörnde. Hetta en par av til søvne som vi får høre at han nå. Og minnesørnde som vi får at lære det, det stender i Salme 23. Og det sier Herren hyre min, men fattast ånds. Hyre, hva det? Det jo, det en som ansvar etter seierne. Jeg sier meg vel? Ja, Ja. alt det da. Ja. Det en hyr. Vi har nekva sier, men i varjon. Ordentlig nekvar. Så det her Herren, ta det som Herren i storon, tar det Jesus. Han hyre min, han han som passar på okkon. Men fattast ånds. Fattast. Hva betyr det? Løya. Hva du hva det betyr? Jag fattast. Alltså fattast. Jag håller att det mest också vi att är manglig inte eller också ja faktiskt. Jag har nog tror att jag har vi Herren till han min här. Jag håller att det men jag hoppas kanske att Johanna får fortälja oss att det är bättre. Så Herren hyre min, men fattast ånds. Jag manglig ånds. Jag saknar ånds. Nej, han passar på oss och han ser ut för oss. Ja. Ja. Ska vi få se det samman? Ja. Vi får se Herren hyre min, men fattast ånds. Salmor 23:1. Ja. Ska vi se det sen? Ja. Er klar, Liva? Se det ordentlig hersta. Herren hyre min, mer fattast ånds. Salmor 23:1. Ja, vi må se det en for tredje. Ja, helst det? Ja. Det klar her hjemme? Herren hyre min, mer fattast ånds. Salmor 23:1. Du da sier det? Ja, Her det skal. da. Ja. Skal du prøve en for tredje? Kom. Er du klar? Ja. Ja. Nu får jeg si det. Sørste fer. Herren hyre min, mer fattast ånds. Salmor 23:1. Yes. Nu har vi sagt det nok så ofte. Ja. Ja. Det er ordentlig godt vers. Ja. Så nu tar vi for å høre søvnene til Johanne, så får vi kanskje minnes dette vers. Herren, han hyren, han sier mer enn jokken, han passar på okken, og mer fattast ånds. Ja. Han alltid jokken tørvar. Yes. Og så vi kommet til den neste sangen. Ja, hva skal vi få bia først? Det er godt. Ja, vi får bia først. Ja. Så går hendene sammen. Gå god og himmelskjærer, vi takkar der for at vi kunne være i sundagsskole der. Takk for alle bøttene og alle voksne som i sundagsskole og gjør ned til Herre. Takk for at vi kunne synge om det, og man løter vi kan høre søv om det, Herre, at du er stokkere hyre, og at du passer vel på oss her. Takk for at du elskar oss så negv, at du vil gjøre oss det aller beste som du åtte god. Du vil gjøre oss sånn til Jesus, at dødja for okkar synder, så vi har tryggva til at jeg har et liv oppe i himmelen og nær. Takk for det, at du dødja for okkar synder, valsikna alle bøttene og de voksne, vi tja dem og passa vel på deg, og sikna enda sundagsskolen vi er i Herre. Vi tøyner navnet. Amen. Så færre vi synsja, jeg vil være som et tre. Randi, Senast da var du ordentlig djerver, vi tok han. tvärfer. Men vars du kvitt, det var tog at jeg så ringt at du har teknene, at jeg også, jeg må lære deg. Og jeg har trenet lydesynder, kanskje ikke nok, men Trena heima. jeg har faktisk trenet i Ebenezer. Ja, jeg trener her. Ordentlig smart, Ja. ja. Så nu kunne man, som du sier, man kunne søke sannsner inn på YouTube, va? Ja, Ja. jeg har faktisk hukket der. Og Ordentlig røynt at jeg slukket som deg. Så skal fitte bøtten her og så repta. Ja, Ja. skal vi prøve etter? Ja. Ja, det er nok så ringt.
vill vera som ett träd plantat att vid vattnet, lyda bärsta Jesus, så växer vill vera som ett träd plantat att vid vattnet, lyda bärsta Jesus är namn. Som rötterna växer, tills trädet bär större, att suttjata blommar vid sig kring god. Som rötterna växer, så spätter och bättre, att Jesus är min frälsare. Jag vill vara som ett träd plantat att vid vattnet, lyda bästa Jesus, så växer jag vill vara som ett träd plantat att vid vattnet, lyda bästa Jesus är namn. Jag hade själv att det gick bättre som är det. Ja. Vad ska det ordna där? Jag hoppas att det gott så det kon. I alla fall så är det en supersanker. Att vet, hvis vi är ju nerver samma vi Jesus lyda han och eisne läsa i Bibeln och komma känna han bättre, så växer vi. Ja. Och vi kunde vara till bättre siktning för han. Ja. Nu får jag ta nästa. Det halleluja. Ja. Oj, då var det han. Ta bopplar in i Ta mig. bopplar. Yes. Han älskar mig och te. Halleluja. Ta babblar en i mig. Han rullar fittra sankerna, Ja. som säger bara att vi kommer vara så gångliga att det føles nästan som det bobblar i New York, in i budgeten och in i våra hjärta. Då Jesus älskar oss. Ja. Ska vi synja arvsrätt? Jag vet att en för Ja. Är du klar? Ja. Yes. Vill du vara klar? Ja. Halleluja. Da babblar en i mig. Halleluja. Da babblar en i mig. Ju gåvola och tackje fire ta. Du Jesus han älskar mig och te. Halleluja. Da babblar en i mig. Yes. Nu är det helt annan. Ja? Ja. Men faktiskt kan man godt säga att det bobblar in i mer tog att Jesus han gick vägen ut av krossen ut av fjockar. Nu får jag synja vägen ut av krossen gick han fyra med. Är du klar? Är klar? Yes, så drar vi då. Vägen ut av krossen gick han fyra med. Jag fyra med. Vägen ut av krossen gick han fyra med. Och då jag fyra med. Vägen ut av krossen gick han fyra med. Jag fyra med.
Randi, Ja. nu ska vi gjøre nektek. Ja. Nu vil det kvørskapte blåmornar, stjøtnenar, fuglaner og te og med. Ja. Eller du får minnes alt det der? Ja. Jeg håper det. Og jeg har alltid så deiligt att sitta nu i veckor blir ordentligt gott. Ja. Alla blommorna som kommer fram, Yes. som växer upp ur hjörne och eisen till kvällen när man är ute, man bara ser alla stjärnorna Ja, mega och flott. fåglarna börjar komma åter. Alltså, Det er så deilig tøy. Och man som kan huxa om allt skaparna är ju allt det som god skapta. Det er Det är så godt. fantastiskt. Ja. Påskalillene kommer. Ja. Ordentlig flott. Ja, Og har det kjølsene. ett sorry det har inte tycker. Ja, Ja. er nok snekvar. Nekvar. Eller det var øyne nekvar. Nå er det ikke nekvar mer. Det är ordentligt vackert alltså. Ja. Ja. Er du klar? Så vi må göra alltså tecknen, ja. Får jeg ikke tek? Kvørskapte blommorna. Ja. Er du klar? Kvørskapte blommornar, blommornar, blommornar. Kvørskapte blommornar, god i himlen nå. Kvørskapte stjøtnornar, stjøtnornar, stjøtnornar. Kvørskapte stjøtnornar, God i himlen nå. kvørskapte fuglanar, Fuglarnar, fuglarnar, kvørskapte fuglarnar, god i himlen nå. kvørskapte te og med, te og med, te og med. Kvørskapte te og med, God i himlen nå. så tenker vi alt. Kvørskapte blommornar, stjøtnornar, fuglarnar. Kvørskapte te og med, god i himlen nå. Førjun skal sia takk, sia takk, sia takk. Førjun skal sia takk, god i himlen nå. Ja. Så vi kommet til en løte som damer så vel. Alle bøttene som har fengt det. Ja. Yes. Så her nødtje. Ja, til mega nekk. Og Her er eisen en som fyller nødgjør, synes jeg. ja, det det. Og onker som fyller 8 år, onker fyller 6, og onker fyller 6, og 4, og 8 år eisen. Det faktisk tver jenter som har som første føringer der i det. Det blir 8 år. Og boar eita Sofia. Ja. Skal vi si hvordan det eita som har føringer der? Ja. Her Sofia, hun blevet 8 år. Og så det Sofia Run. Hun eisen blevet 8 år. Ja. Og Varsol, hun blevet 4 år. Og Mira, hun blevet 6 år. Og Heirun, hun blevet 6 år. Var, hun blevet eisen 6 år. Så det Ida, hun blevet 8 år. Og Roar eisen blevet 8 år. Og Paul, han blevet 9 år. Så her det 9 bøtt. Ordentlig, han er ikke fyllt bøtt som fyller, Ja. som har fyllt. Ja. Jeg alltid at de skulle få reise seg opp nå. Ja. Og akkurat som om hvis de var i hebbant, og i sundagsskolen nå. Og så får vi da synja for dere. Det er ikke det. Ja. Er vi klare å synja? Øtler heima, synes jeg vi. Ja. Til lukko, at vatten her så glad. Og i vikone færden, og henda sånn og da. Er god tikk og sikne, og tætje i hånd. Til lukko, til kjent og tråd. Til lukko, at vatten her så glad. Og i vikone færden, og henta sånn og da. Er god tikk og sikne, og tætje i hånd. Til lukko, til kjent og
gjør det en ordentlig klapp. Kjempeklapp. Vi Det er lukke. Yes, vi er sundagsskolen ikke at det går hjertelig at lukke, og herrens stryke sykning. Ja. Og ta at det kom etter sundagsskolen, så har vi en gave til dere. Du, Ikke det? det var ordentlig nekpøtt som skulle ha gav ju sen. Ja, Det tog som det. Ja, jeg må nesten for et helge, så vi er sikre på at det er nok ui. Ja, men det var ordentlig spennende. Jeg så ikke at spøtten i atter. Ja, Og alt det som var føringer det. faktisk for at kanskje ødla kom opp nesten. Ja, det var Ødla nesten. negv. Ja. Henda gentan, hon har føringar da. Ja. Så nu færra vi a syntja tan sørsta sangen og er en søvna. Eisen her, halte var eisen en sang som omkring Ingser. Omkring han fikk til bøtten nå. Hesen? Hette en sang som er faktisk nok så populær. Jeg halte ødel bøtten elsker han. Ja. Han er nok stuttligere. Han er ordentlig stottligere, og han er nok så avbjørende for okk at gjøre tekn. Okkom kvar, okkom gamle, det skulle si. Okk vaksne. Er det klar? Nå får jeg da syntja om jeg er fyrvalder. Ja. Hva det hei du gjørst hvis du var en høgslokker? Høgslokker? Jeg bare reipa meg. Men høgslokker har mega nego armar. Ja, det er det. 6 armar. Ja. Du vet det. Man sier ofte at jeg er yngst i ofte nego armar, du vet det. Man har ikke gjort alt man vil. Ja. Hva får vi det gjøre nå? Ja, hva får det? Nå er det søfa, ha? Nå er det søfa. Ja. Er det så spent Ordentlig der? spennende. Johanna, hun er kommet Jeg er her. så klar nå. Og hun er kommet sammen vi omkron. Yes. Ha? Johanna, skal vi for at flytte oss så du slipper å mat? Ja, men jeg går ikke for alt for lengt. Nei. Tog at jeg husker kanskje jeg får bruk for tykker hjelp. Ta søvanlig. Vi er simpelthen klare å hjelpe. Er det ok? Ja. Ja, så ikke for alt for lengt. Nei. Tid, tror jeg. Spennende. Ja. Vi takker mikrofonen her, vi. Ja. Rykker alt her som det skal, da høres. Ja. Hei, Ødelsåmål, som Luja er her hjemme. Jeg saknet ikke om Ødelsåndagsskolen nå, men det er godt å vite at jeg ikke er vi her hjemme. Det er ordentlig stolt å vite. Og i det, så har vi, for at det ikke skulle være alt for ensam alt her, så tok jeg faktisk Silas vimmer i det. Han sitter at han for her. Og nu har vi jo hørt om Tangoa Hiran i morgon, og vi har haft minnesørende om Tangoa Hiran. Og en hire, han ansar etter seien. Og Silas, han er i gang til å gjøre en sei her, at han fyrer. Jeg vet ikke om de kunne hitja her, jeg vet ikke om de sutja her, en seier. Silas, han har brukt en papptalersk,
Og så har han brukt det sin svørst om pappe, og kvitt papp til eier, og så har han brukt vatt til utlene av seien. Forstår jeg det? En seier træt, Silas? Ja. Man kan eisne, hvis ikke man eier vatt, kanskje man eier sinter av popcorn. Så kan man kanskje eisne sitte og hona seg ved popcorn med igjen. Og med man gjør det. Ja? Man eisne til popcorn. Eller man finner onkra ut til onkelstene, så kan man eisne bruka det. Og vi færre nemlig at høyre om nekra seier. Ikke bare en sei, men vi færre høyre om nekva seier. 100 faktisk. Det tar Jesus, han gikk rundt i midten lærersvennerne nere i hjørnet, sammen vi lærersvennene, i midten følge nere i hjørnet, så rønte han alltid å fortelle følgene at han var sånn og gods, og han ville så feien at de skulle trykke seg. Og han rønte i eisen å lære deg hvordan de skulle være god ved hver annan, og hvordan de skulle hjelpe hver nøren. En affær, så var Jesus sammen med noen måneder som hilde at Jesus, han brukte alt for lenge tog, for nekva tog, sammen med teimen som de ikke hilde var så øyelig klok. Jesus, hon domte øyelig vel å være sammen med teimen som hadde bruk for hjelp. Teimen sjuko, teimen veiko, og teimen fatøko. Han domte øyelig vel å være sammen med teimen, og lære teg og hjelpe teimen. Men disse her mennene som han tog seg ved hentet dagen, de knarra av. Det stender i Bibelen at de knarra av. Tog at de hilde at Jesus brukte alt og lenge tog, og for nekva tog, sammen med som folkene. Det at disse mennene her som han pratet vi, som vi sørger av myntene, de visste jo øyelig vel hva det stod i skriften. Skriften det det samme som Bibelen, som vi kjenner nå det. Men vi kallar det for skriften De visste godt hva stod i skriften, og de gjør det som var rett, og hilde seg være gode menn. Og de hilde ikke at det sømte seg at Jesus skulle bruke for nekva tog sammen vi, øtlån synderen, de som gjør det som var skreft, som ikke visste hva stod i skriften. Men Jesus, han gjør ikke måned følge. Nei, til han vil ta seg vi øtl, og han ser hver det eller hvordan det ser ut, hva for starv de høtte, han vil det hjelpe øtlen. Faktisk, så domte Jesus seg nek bedre å ta seg ved de som ikke høtte det så godt, og som høtte bruk for hjelp. De som ikke høtte så nek var vinner. Men det skilte disse mennene ikke som han pratet ved hentet deg. Så Jesus, han gjør det av at han ville fortelle dem et lyknelse. Og et lyknelse, det det samme som en søva som Jesus fortalte, for bedre å få sin bådskap fram, for at jeg skulle skilje akkurat hva han ville lære deg ved hans lyknelsen. Og dette lyknelse, det leser vi i Bibelen og i Lukas 15. Nå får jeg skifte mynden her. Så Jesus, han begynner å fortelle. Han forteller at en affær, så var det en hyre. Og en hyre til en seiamæver. En hyre ansar etter seiafylke søgnen, og han hjelper dem å finne føje, her som græs å få, her som vatten å drekke. Han hjelper søgnen å rette lei, så at de skulle ha det så godt. Og han røyner eisene at de skulle være trygg, tog at det var ofte at det kom en leiva, eller en ulvor, eller andre vildjord, som yngste at skeia seg. Jesus fortalte videre at hesen hyren, han åtte 100 seier. Årsaken til at Jesus brukte lyknelse om seien og hyren, det var tog at det var noe som folk kjente vel til. De visste vel hva for oppgave en hyre heie, og seier, det var nekve seier til. Jeg umynte meg faktisk at hvis Jesus hegg ikke her i førjene det,
så er han kanskje eisne brukt lykne som sier, til at vi ødel som bygger ved førjen, vi vet vel hva han sier og hvordan han ser ut. Så Jesus han brukte et lyknelse som han visste at folk kunne skilja, som han tar seg vid. Og Jesus forteller videre at hiren 800 sier, og en dagen, da han skulle få seien hjem til hus, så skulle han telje at alle de 100 seiene var her. Og det stender her at han talte oppe i 100, og så akkurat hentet dagen, så måtte han telje om at det, til at han talte 95, 96, 96, 98, 99. Og så var han livret å fortelle. Livret å telje. Og kanskje han talte om at han talte kanskje 96, 98, 99, stadigvæk bare 99. Her mangler en seier. Og det er et skil. Hva hoksa dit at han gjør det? Måtte han bare hoksa? Godt Jeg har 95 seier etter. Det er ikke farlig om en mangler. Nei, det gjør han ikke. Hiren, han får fra time 95 som hørte det godt, og han får å leite etter to seinen som mangler. Han visste ikke hver han var blevet vekk, eller hver han hadde gint seg skreft. Så hiren han får ut å leite. Han leite oppe av klettene, og han leite i midtelen trøyene, og han leite i flere timer. Jesus fortalte ikke i lyknes noe så lunsje han leite i, men han også i å leite lunsje. Han sikkert lusta, vet du, han hørst seien. Han kanskje røpt av han. Han kanskje røpt, jeg minnes da jeg var løytel, i 80 en abba som bor i skala. Da han får å leite etter seien og ikke ser til han skulle gjøre dem mat, så røpte han, sirre, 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 sirre. Og så kommer seien i leipande. Kanskje hiren har røpt av seien. Og så lurer han, høyr! Hva er det seien som han hørte her? Altså. Er det seien som han sa her? Det var den at det var en seier, og nå finner vi det vidtjen av en fitt og lampe her. Altså, dette er fitt. Hørte du hvordan gjør meg å si med? Hiren har kanskje eisen i hørst, et lite med, og så gikk han etter jorden, og han fann seien. Så suttje og så glæver han av myntene, han kela seien. Han glæver om han har funnet henne en av seien, som var blivet vekk. Og i Bibelen, her stender at han tok seien opp av herrene, og han bær han atlan veien heimat til seiafylke. Og Jesus forteller videre at han får å finne alle sine viner til han kom hjem, og han var så glad, og han sier, tid, jeg har funnet seien som er manglet, kom og glede sammen med meg. Så ikke han sier, hvem er kommet her? Han var så fein om han har funnet seien. Og jeg vil lykke å lese ørende som stender her, i Lukas 15 og vers 6. Da Jesus var livet å fortelle seg etter lyknelse, så sier han ved mennene, jeg sier til dere at såleis skal være glede i himmelen om ein syndere og vender vi, mer enn om 95 rettvis som ikke tørver omvending. Hvor hoksa tid at hiren i lyknes når man være uimenden av? Hiren, han er uimenden av Jesus. Og hvor man så sier den være? Jo, seieren, det er hvit. Og det vilsta lampe, det er uimenden av
tog menneskene som ikke kjenner Jesus. Herren, han var så sera gåver vi sier, vi alle sier, men særlig at han sier som var blevet bort, til honom tørva i hjelp. Så han får ut av leita. Og han fann han, og de kunne huske at de kunne gå så glad, hvor det er sånn ensam at de sier en vær, da han sa hyren koma, hyren, han var eisen sera feien om å finne seien atter. Det stod at han gleddest meira om henta seien enn om hina 95. Men det var tog at hina 95, der hødde det godt. Hyren, han ba sine vindfølt koma at halda en av varslo som han visste til han var så feien om at han er funnet hentan bortvilsta seien. Og tid, oppe i himmelen, her det eisne glede og varsla hver jeg for onker kommer å kjenne Jesus. Og til det som Jesus yngste jeg forteller vi som lyknelsen om, at han vil leite etter okken når vi skulle finne han, og han skal finne okken, så vi kunne trykke for han. Det Jesus, han ikke at skulle kjenne han, begge bøtten og vaksen, og han vil ikke at den eneste av okken skal komme i nei, som det er godt å vite at Gud er så går vi okken. Jesus, han brukte jo ofta lyknelser. Og nu har vi en fitt, det er så fitt, dette lille lampe. En annen øymen som Jesus eisen åkte brukte, det var at han sammenbær seg sjølvan han stender i Bibelen at Herren vil gjøre livsut for seg. Og hvis vi sier at Herren er Jesus, og han gav livsut for seg, så det jo akkurat det som hendte av påsken, som korsen jo er. At Jesus, han gav livsut for oss. Så umynden av en seie og en hyra, hun nek brukte i Bibelen. Og hun øyla god alltid. Altså som jeg alltid at lampe er fitt. Det ligger så godt der, det gavs det hjerma. Det kom opp i fentet silas. Ja. Og nå det at jeg husker om vi kunne få hjelp etter, til at det en sanger som eide ta Herren min hyre. Han kjenner det da. Det er ikke sin stolta sunnet, han sanger nå vidt alt sammen. Arren vid enda. Så halte jeg at jeg eisen lukket meg å fortelle at det en omma og en abbe som eide hans og mete og fløten som jeg var lånt dere etter fitta smalampe her i det. Og dette smalampe, hans fortalte til at dette en trøybore. Han hever en ærheim, eller de har en ærheim som vi finner trøy smalampe. Og dette det ene som vi har lånt fra mammen igjen, en lutla løt. Så kjøtt som vi det lio, så får lampe hjemme til mammen sin. Skulle vi fære at synge at Herren min hyre? Det halt. At sommål? Yes. Hva klare resten? Ja. Ta Herren min hyre, han leia ved min vei. Øttest ikke vandan, tog hyre leier med. Og i det fann det,
Ska vi pröva att ställa smallamp i här en löta men Heine gör så klar till att ända. Ja. Vi bör inte pröva att ställa det här. Vet du vad det gör? Oj! Oj! Helt utanför att äta till så blommorna här. Oj, oj, oj. Det är inte, jag hade inte att det lyssnar smallamp då så alla gänga att trägolven någon. Alltså det är fint. Lämpa. En tree-lämpa, ja. Oj, det är som Det det ser så nytt ut. Så bampi och glattis. Ja, så ser det ut. Ja. Ska vi för att tacka för det. Ja. Tacka Johanne och Silas för sövna. Och Hans för att han vill komma vid lampen någon. Och så är det mynta sägen att vi är lampgods. Och att Herren han kommer att leita efter tog hvis ett manglar. Og han ønsker at vi ikke skulle være lamphansere. Vi får søttjast atter i sundagsskolen noen neste sundag. Atter av netten råkner vi. Og hvis ikke akkurat brøytest. Men inntil vi gjør så er det at for neste sundag vi er i sundagsskolen av netten atter. Så skal vi føre at enda vi bøn. Gå god himmelsferie, vi takker deg for enda dagen i det. Vi takker deg herre for at vi kunne kalla det her. Takk at det for at du leiter etter tog som fortapt der, og det som vilst der. Takk at det for Jesus at du vil være okkara hyre og leie okkon av retta lei. At så vi geng etter til røtte gøtene, etter gøte tøyne, etter vei tøyne her. Takk for at du elskar okkon, at du er alltid tja okkon, og du slipper okkon aldri. Og han sier hver vi der og hver støv vi der gjør, så vil du alltid være her til åkken og leide åkken opp etter her. Takk for det. Og sikna alle de heim som er ombå i her det. Vær til heimon og breitene venter evangeliet til gå godt og sikna vikene vi er for sammen her. I tøyne navnet. Amen. Amen. Så sier vi tusen takk for det og vi sier vi så just. Så just nästa söndag. Ja. Bye. Bye bye.